Jeg er født inn i det. Så mamma og pappa har jo i hvert fall holdt på med hest så lenge jeg har levd, så da ble det naturlig å drive med det, da. Det er jo alltid vært min største hobby og lidenskap. Og ja, det er jo noe med det, da, å drive med konkurranse og dyra og følge de fra de er følt til ut i løpsbanen og videre etter det. Så det har betydd veldig, veldig mye. Og så er det jo noe med det, sånn som pappa er jo veldig, veldig interessert, så vi har jo mye glede av det sammen, da. Det er en fin ting som vi deler. Agnes Usterud står i dag med 3 hester på treningslista. Hun bor i Oslo, hvor hun jobber som byggingeniør, mens hestene står i Ås, like utenfor hovedstaden. Ja, vi Smebøl gård leier vi i Statplass. Det er egentlig veldig deilig. Alt i orden, og det er jo Follo travlag som har løyper, treningsløyper rett ved oss, så de er preppa og fine hele tiden, så det er ganske luksus egentlig. Nå på lørdag i V75 så har du 2 starthester, og i V75-1 så har du nummer 1 Agnes US. Altså, den har samme navn som deg, og du både eier og oppdretter og sånn. Kan du fortelle? Mora kjøpte vi jo på auksjonen, eller mamma og pappa da. Og så fikk jo hun 2 avkom. Første valgte vi å selge. Og de er jo oppkalt etter oss i familien. Så det var andre hoppa, og da var det meg. Første ble oppkalt etter mamma. Og da ble det jo ganske naturlig at jeg skulle ha hun. Så hun har jeg hatt siden hun var følg. I år har det virkelig løsnet for Agnes US, som har vunnet 2 løp på 8 starter og tjent 70 000 kroner. Den første får de 3 Agnes US for Antose Blindsund, 5 Miss America. Spesiell dame. Sensitiv. Og veldig... Hun vet hva hun vil. Men hun er veldig grei sånn. Overall. Veldig positiv og alltid elsker å trene. Sammen med seeren til Agnes US henger V75-seeren til Day US på Leagen høyt. Bjørn Tengsereid, 2 Day US, som vinner dagens 7. løp foran 4 Roxy Lady, 3. 1 Seaborn Titanic. Denne lørdagen har Agnes Usterud 2 hester til start i V75. Agnes US som er stor favoritt i V75-5, mens Draco Brasminto, som hun eier sammen med Per Haga, skal ut i finalen. Det er jo min fremste samarbeidspartner. Han er... Ja, vi samarbeider jo. Og han tar seg av mye stallarbeid og mye av det praktiske. Og så legger jeg opp opplegget, og så trener vi sammen. Så det hadde ikke gått uten han, for å si det sånn. For jeg er jo mye borte på jobb. En stor lørdag venter på Forus, men for Agnes er det ikke bare gøy å følge med det hele fra sidelinja. Åh, det er vondt. Det er nesten verre enn når man sitter i vogna selv. Fordi da vet man at man ikke får påvirket det nå, men... man har litt mer press da, når man kjører, for å si det sånn. Men det er vondt å stå ved siden. Gleder meg mest til det er over akkurat da.